For Øyvind Stavland og Vamp ble musikkåret snudd helt på hodet. For oss så stoppte det helt i starten på en Nord-Norge-turné i begynnelsen av mars. Etter hvert så ble, ja, så ble lokalene våre nedstengt, og 11. mars fikk vi streng beskjed om å komme oss hjem. Og så, siden har vi lagt om mange planer, ja. Ja, hvordan har dere jobbet? Nei, vi så jo fort at det kom til å bli lenge til vi kom på veien med det som var planlagt, for det var større produksjoner, så vi, selv om det var kort tid siden forrige plata, så begynte vi å lage nye sanger. Så holdt vi kontakten, og så har vi liksom utvekslet demoer og skisser, og nå har vi begynt så smått i studio. Og så har vi og slett begynt å jobbe med det som vi kaller for preproduksjoner da, på planer og prosjekter som skulle gjøres i 21 og 22. Da har vi begynt å, det som er positivt da, hvis vi kan si noe sånt nå, så er det jo at vi har tid til å jobbe nøye med ting som skal gjennomføres en eller annen gang. Så vi må jo prøve å se lyst på det. Det er jo mange lysesider av det nå. Og vi ser jo hvor glad vi egentlig er i jobben vår, sant? Når vi blir sittende så mye hjemme og lengter ut igjen, og både til hverandre og publikum, og det å kommunisere fra en scene, det er jo liksom, det er en stor forskjell på det å sitte hjemme. Det er greit å gå i studio av og til og gjøre ting, men når du blir sittende hjemme i 5-6 måneder og slags på en måte vente, da, så fant vi ut at det her må vi, jeg må bare gå i gang og prøve å være produktive. Da skal jo alltid lages en sang, ikke sant? Så det er det vi holder på med nå. Og lyktestolpene er meningsløs planta. Skyggen min sjangler, men det går fint. Hvordan har det vært å lage tekster og sanger i disse tidene? For det blir jo gjerne mentalt preg av at det er disse tidene kanskje, jeg vet ikke. Vil det påvirke sangen? Ja, det er interessant, for at du blir, det en merker jo det mens en både lager det og lytter på kissen etterpå, at du jobber jo i tida på sett og vis, men en ser jo masse sånne lyse ting også, så det er en sånn lyslengsel, ikke sant, til å komme i gjeng igjen. Så vi jobber jo ikke med noe tungt stoff, vil jeg si, men en reflekterer jo over en helt spesiell situasjon som har vært lenge og sannsynligvis kommer til å være en god stund til. Langt, langt borte, og uten at det forstyrrer meg, hører jeg denne truelige søvnen øve seg på å preike moral. Vi skal også gjøre et prosjekt som vi har jobbet med inn i hodet i ganske lange stund, som vi har kalt for Vamp i kapellet. Akustiske konserter hvor vi går inn i kjerkerommet. Vi står ikke helt oppe ved sakristi, men vi bygger rett og slett en scene midt i kjerkerommet for å minske avstanden til publikum. Både på grunn av forsinkelse på lyd, men også for å komme mye tettere og nærmere på publikum. Tanken bak det var at i 21 så er vi 30 år, og jeg har lyst til å krype litt tilbake til sånn som vi startet på Feierbadet i Haugesund, når vi sto i et godt akustisk rom som bar god lyd, og vi spilte akustisk til hverandre og øvde inn sangene som ble til God morgen, søster. Det er sånt vi har tenkt. Og det er veldig spesielt, for på 90-tallet så var ikke Vamp så velkommen i kirkene. I hvert fall ikke på Haugalandet. Men så ble det jo sånn etter hvert at en del av sangene våre har blitt mye brukt i kirkelige sammenhenger. Og i dag føler vi oss veldig velkomne i kirkene. Så dette skal bli veldig spesielt, og jeg tror det blir superkjekt for oss. Og selv om det meste er avlyst frem til neste år, har gjengen likevel gjort plass til en eksklusiv og ikke minst spesiell forestilling. Heldigvis nå så blir det en åpning for en
helt spesielle VAMP-konsert. Og det var på grunn av at Scene Vest, som en kulturkanal hos TV Vest i Stavanger, de tok kontakt og ville i utgangspunktet gjøre en digital konsert med oss. Så spurte han meg om hva planer vi hadde, så nevnte jeg dette her VAMP i kapelle-prosjektet. Og så har vi da på kort tid blitt enige om at vi skal gjennomføre det sammen med publikum i salen. Det er jo kun lov til å legge ut 200 billetter. Men det blir altså en levende livekonsert i St. Petri kirke i Stavanger den 3. oktober. Den blir da filmet, og så som en pilot for den lange turnéen vi skal ha senhøsten 2021. Og så blir han tilgjengelig via den kanalen og alt i boks da, en ukes tid etter vi har gjort konserten. Men først og fremst for oss da, så er det jo dette å gjøre ting levende liv med et publikum i salen igjen i St. Petri kirke om et helt nytt prosjekt. Det er jo det er noe å glede seg stort til. Ja, for det må jo gjøre noe med dere å ha den opplevelsen å se frem til. Klart det, det kommer tett på, og det blir ikke flere VAMP-konserter i 2020. Det vet vi, resten av høsten må kanselleres for vår del, eller flyttes ganske langt frem i tid, for å være sikre på at vi ikke må avlyse 2-3 ganger disse konsertene.